automatiseringsløsninger for Navs applikasjonsportefølje. Veldig godt gjerne. Ja. Og at du tjenesteansvarlig for Nav-skya. Tydeligvis. Ja, så bra. Nå skal jeg se om jeg finner din presentasjon her. Vær så god. Tusen takk. Jeg fikk arve en tittel som het Skya Next Step. Jeg tenkte det må jo passe fint. Så tenkte jeg at det vel kanskje ikke alle som her i dag som har stålkontroll på hva Nav har gjort med sine private sky frem til i dag. Så jeg tenkte kanskje vi kunne ta en liten visitt innom sånn previous steps også, bare sånn for å få litt kontekst. Det begynte i 2012-2013 omtrent, da Nav skulle moderniseres. Da gikk man ut og så man skytjenester. Her er det jammen mye fint som finnes i verden. Og så så vi at alle disse tingene som finnes der ute i den store verden, det var jo ikke noen digitaliseringsanbefalinger å hente på det tidspunktet der sånn. Så man så vel ikke helt at man kunne, eller hva man burde gjøre eller kunne gjøre når man skulle gå ut. Så da så man, jo, vi har lyst på en del av de tingene man kan gjøre i en sky, men vi må nok gjøre det meste selv. Så da lagde vi Nav-skytjenester og baserte oss på mye av det fine som var å se ut i verden. Så begynte vi å jobbe, og begynte å lage en plattform, men så fikk man kanskje med seg at moderniseringsprosjektet til Nav ikke nødvendigvis var noe sånn økonomisk braksuksess da. Men som en føniks fra asken, så kommer da skyplattformen vår opp igjen da, hvor vi sier at det man hadde faktisk bygget veldig mye av i moderniseringsprosjektet, var det som var grunnlaget som man skulle bygge videre på, den tekniske plattformen, hvordan applikasjonene skulle ut og hvordan de skulle virke på en smidig måte. Så det tok vi, og så bygde vi videre på det. Så gikk vi ut og tittet litt på hva er det egentlig store, anstendige skyleverandører holder på med ute i verden. Så vi smugtittet litt på hva de holdt på med. Så stjal vi de beste ideene, og så lagde vi de tjenestene som vi trengte for å bruke, eller for å levere til våre porteføljer for at vår skytjeneste skulle bli så smidig som mulig for våre brukere. Så hvis man går inn på et sånt 10 000 meters fotperspektiv og ser hva er det egentlig vi har laget her. Det vi har laget, det er en avtale med alle som leverer prosjekter og porteføljer og applikasjoner til Nav. Så har vi bedt dem, og det er representert her ved en vakker rød pakke, så har vi bedt dem om å sette en merkelapp på pakka sin. Så de skriver applikasjonen sin en gang, og så setter de på en merkelapp hvor de sier denne applikasjonen trenger en database, den trenger å snakke med et web-endepunkt, og den presenterer disse tjenestene er det den presenterer. Så har vi laget en miljøkonfigurasjonsdatabase som har informasjonen om hvor denne applikasjonen kan finne sine ressurser. Fordi en applikasjon den skal jo ikke ut bare én gang, den skal jo ut i et utall av testmiljøer, så skal den videre til et kvalitetstestmiljø før den skal videre ut i produksjon, og så har den vært på veien innom en del utviklingsmiljøer også. Så for at de skal få serverne som de trenger til dette her sånn, så har vi også laget en bestillingsportal som vi kaller for Basta. Og der gir vi brukerne, eller der gir vi prosjektene og porteføljene mulighet til å bestille servere selv, eller operasjonsteamet i Nav når det nærmer seg produksjon, da, muligheten til å sende ut servere. Så når det nærmer seg at de skal ut i et miljø, så trykker de på en knapp, så får de en ny VM som vi har plassert ute på infrastrukturen vår. Og så tar de konfigen som vi har lagt inn, som knytter sammen da, applikasjonen X i det miljøet, bruker URL er lik, det ligger da i miljøkonfigurasjonsbasen vår. Så trykker vi på en knapp, og vips, så blir dette her sydd sammen til en pakke som kommer ut i da miljøet vårt og er ute og kjører uten at vi trenger å bestille det. Sånn vi gjorde det i gamle dager. Og en annen måte å se det på er jo at applikasjonene våre, de bor på toppen av plattformlaget vårt, som vi har kalt for Aura, automatisk utrulling av applikasjoner. Og laget under der igjen er jo da infrastrukturlaget vårt, type IAS-laget. Og det er bygd sammen av komponenter som vi har hentet fra alle kontorer i infrastruktur egentlig. Så alle sammen er med på å bake sammen en slags kake her da.
Mens portal- og skytjenester, som er det kontoret som jeg sitter i, vi sitter som en slags kokk oppi det hele, og egentlig bare sier at vi trenger litt mer Linux og litt mer mellomvare, men roene nå velger, eller at vi baker det sammen til en sånn slags felles som vi kan benytte seg av. Og i det vi har fått satt strøm på dette her sånn, og automatisert en del ting, så ser vi at ting går jo litt fortere. Fordi i riktige gamle dager så opererte vi jo med fysiske servere. At prosjektene måtte ha seg en fysisk server hvis de skulle ut i verden. Så måtte de planlegge, og så måtte noen få bestilt, og så var det en stakkar som måtte opp i en datahall med en server under armen. Og så var det neste ledd, det var jo noen som måtte komme med en DVD og bytte inn og trykke på og konfigurere. Og dette her, det tar lang tid. Det tok veldig lang tid. Så virtualiserte man, og så trykker man bare på en knapp for å få det fysiske. Men fortsatt så var det jo sånn bestillingsregime, og man måtte over og få noen til å komme og installere og konfigurere. Og ting tok tid. Og det vi har på en måte kuttet av alle disse handoverne som vi har holdt på med, og automatisert det, så har disse prosjektene nå en ferdig maskin som de kan kjøre på. I løpet av 12-13 minutter så er det liksom oppe og kjøre helt fra scratch da. Og det vi begynner å skal snakke om next steps. Og vi tenker at nå skal vi ikke kjøre fulle VM-er, vi skal kjøre mer sånn container og det der, så snakker vi mer sånn 2-3 sekunder, så er det ikke det. Og denne nyvunne selvhjelpenheten har gitt muligheten til, er at vi ser fra vi begynte med det i 2012, til da sist jeg tok ut data i 2015 tydeligvis, er at man ser at folk har begynt å rulle ut applikasjonene sine vesentlig oftere enn det de gjorde tidligere. Og det betyr jo igjen da at man får testet det mye bedre, fordi man går fortere, og fra man sitter i utvikling og til man kan trykke på en knapp, så er det ute på en ordentlig server. Så er det noe en gang sånn at foreløpig og fremdeles så er man jo veldig sånn basert. At det her ruller jo videre, og det er jo litt sånn plan, build, run hos oss også. Så vi kjører like godt til og klemmer ut alle applikasjonene sånn 6 ganger i året. Foreløpig da. Og det betyr at den produksjonskurven vår, den har egentlig bare noen små spikes i løpet av året. Det håper man jo at man skal få fiksa på nå etter hvert. Så mye av det vi har gjort, det er at vi har automatisert deploy-biten av applikasjoner, sånn at det nå er det sånn one touch deploy, så er det ute. Vi har automatisert miljøkonfigurasjonen, så man har et sted å slå opp for alle applikasjoner, alt på plass, og man har gitt alle muligheten til å bygge det selv og gjøre det på egen hånd. Og da ser vi liksom fremover hva er det noe mer vi trenger for å kunne sette mer strøm på. Continuous delivery er jo det som er målet, og ikke den regnbuen i slutten av veien for oss da. At de som utviklerne som lager en applikasjon skal kunne ta den hele veien og rulle ut så ofte de vil. Og da ser vi at det er en del ting vi trenger på veien for at de skal kunne komme seg helt til den illusoriske regnbuen da. Og det vi trenger å få på plass, det er en slam som er skrevet der. Det er jo da en metrikkløsning hvor vi trenger å gi porteføljen og prosjektene verktøy for å kunne få innsikt i hvordan applikasjonen oppfører seg hele veien fra utvikling til produksjon. Og vi trenger å kunne gi de mer lettvektsting, som for eksempel Docker. At det står Docker her, det er egentlig bare fordi det er det vi driver og tester litt foreløpig, men om vi skal bruke Kubernetes, eller om det er Mesos Marathon, eller hva det er vi skal bruke for noe etter hvert, det vil vi finne ut av, men at man skal gå i en retning av noe lettere og smidigere, det er helt klart at vi i hvert fall skal tilby det i tillegg. Og database er jo også noe som man må sørge for at man kan selvbetjene. Og jeg har også skrevet opp en P2 der. Det er modernisering i prosjekt 2. Den er kanskje bedre kjent ute i den store verden som foreldrepengeprosjektet, hvor man holder på da å ta funksjonalitet ut av stormaskin og lage nye applikasjoner av det. Så det er også noe som vi kommer til å måtte bruke i mitt team, kommer til å bruke mye tid på da, å tilrettelegge plattformen sånn at vi kan bygge den for de nye moderniserte prosjektene. Og så er det jo en ord som står der, det er omorganisering. For noe man har sett er jo at i det vi fikk en ny IT-direktør, så vel han at jo, her var det mye handover. Det kan vi gjøre på en bedre måte, så la oss prøve å omorganisere litt og se om vi kan få det til på en smidigere måte. For når vi ser hva vi har gjort på vår del av automatisert continuous delivery-modellen,
så det at vi jo ganske langt fremme. Vi har veldig mye verktøystøtte for å levere ting på en smidig og rask måte. Men du kan ikke få til continuous delivery ved bare å ha gode verktøy. Det kultur, og det andre deler av organisasjonen, og det tillit, og det så mye mer som må på plass igjen også. Og det vel også mye derfor at man ser at man trenger å organisere seg. Som Torbjørn Larsen sier, IT-direktøren, at det ikke 2 til 3 grader kursendring som skal til for å få på plass dette her sånn. Men man må ta litt sånn ordentlig grep da, og gi folk som lager applikasjonene muligheter til å eie de hele veien. Og på den måten så slipper du å få på en måte handover og overgang og bestillingsregimer som forsinker oss hele veien. Så sånn verden vår ser ut i dag, så det egentlig litt som hovedveien inn i Pyongyang. At vi har en fryktelig fin vei, og det kan gå veldig fort her. Det vi gjør, det egentlig å sette en tanks foran, og så kjører vi sånn militærkortesje gjennom. Og så alle sammen må kjøre like fort gjennom her sånn, og så lager vi sånne avkjøringsramper mange steder på veien, så sier vi at hei, nå må dere komme gjennom her, lite kontrollpunkt, folkens, før du får lov til å kjøre på veien igjen, og så blir det. Så vi kan kjøre fort, men vi gjør det ikke riktig ennå. Men fremover så håper vi at det skulle la seg gjøre da. Og det var vel en rask gjennomgang av hva vi har gjort, og litt om hva vi tenker på fremover. Kjempeinteressant, og der kommer spørsmål med en gang, ja. Jag tar det på engelska, det så mye enklere. You described this platform that you devised, and one of the things you said was having the application developers take over sort of own the platform the whole way through. At least own the application. Yeah. The platform. Yeah. Like Sorry about my mistake. The thing I think about is how this will work if you have the type of infrastructure you described in one organization and the developers in a different organization. I asked the question because, for example, Folkhälsoinstitutet now, their IT department is going to, part of it's going to go into a fellestjänstcenter in the health sector, which is going to be operated by Norsk HealthNet, and they may ultimately build up something like that. But I wonder organizationally how you can avoid getting into a sort of bestillings. You see what I'm trying to point out a little bit? Yeah. For gjerne svare på norsk, det går helt fint. In Norwegian? Ja, det vi planlegger å gjøre nå vel egentlig å omorganisere, sånn som vi tidligere har hatt en veldig sånn plan, build, run, men at man går mer nå mot en organisasjon som har applikasjonsutvikling, en egen boks, og så har vi noen andre felleskomponenter, og så det infrastruktur og plattform. Så det man gjør å ta med utviklere og produkteiere og det man trenger for å kunne ta hele livsløpet til applikasjonen inn i et team. Og så har de på en måte sånn dependency-punkt ned mot plattformen. Så det infrastruktur og plattform gjør å levere tjenester opp til et visst nivå. Vi tar oss av plattformtjenestene og underliggende infrastruktur, så sier vi hvordan skal applikasjonene operere for å kjøre på den plattformen. Og så det opp til da det teamet som har på en måte hele ansvaret for applikasjonen hele veien ut. Da også hvordan det blir med sånn felles og samspillstester. Det jeg ikke helt sikker på enda, men I hvert fall at det blir et team som tar hele veien, målet. Flere spørsmål? Det egentlig det samme, men betyr da at det da internt ansatte, eller håndterer det med leverandører? For det det jobber med anskaffelser, og det med en gang begynner å tenke på avtaleregler, hva slags konkurransestrategi har du for å få til det? Du må snakke litt høyere. Jeg sier, med anskaffelsesstrategien som skal til for å støtte en sånn løsning, hvis man kjøper utviklere eksternt, hvordan håndterer man det? For man kan ikke ha evigvarende kontrakter. Det litt vanskelig å få. Vi har jo gjort, sånn som utvikling har vært I NAV tidligere, så har det vært veldig sånn, vi kjøper utvikling, det holder vi ikke på med. Men så tok man jo da grep nå I år og sa at utvikling, det jo noe som vi må bli gode på selv.
Og det ikke meningen at vi skal ta absolutt all utvikling selv, men at vi skal ha et sånn relativt stor utviklingsmuskel som i stand til å legge føringene, og i det man skal gjøre de store prosjektene og gjøre sånn hovedbolken av utvikling, det kompetanse som man kan kjøpe i markedet. Og så det bare da den kjernekompetansen på hvordan applikasjonene fungerer og hvordan de spiller sammen, det egne utviklere som vi har. Så liksom, i det man skal utvikle noe nytt og trenger 20 utviklere, så kjøper man det planen. Så det forstått. Flere spørsmål bakerst der? Det jo egentlig DevOps du prøver å fortelle at dere skal gjøre, ikke det? Ja, takk. Ja, det gode norske ordet. Ja. Men hvordan vil du løse det da, hvis du skulle kjøpe utviklingsoppdrag ute? Da? For at i DevOps så vil du gjøre avkall på, eller gjøre kall mot eksisterende komponenter i den basen din. Plattform-servicen, eller infrastruktur-servicen. Hvordan vil du ha eksterne, da må du sløpe dem inn i Nav, så de kan lagre opp på tjenester i skya di? Ja, det kan man. Vi kan ikke sitte helt for selv i India, for eksempel. Nei, det gjør det ikke. Altså, sånn som det i dag, så sitter alle som innleide utviklere, sitter jo også i samme kontorbygning som oss. Så kommunikasjonen for så vidt god allerede, men det bare det at man håper på å kutte litt bestillingsledd og estimering og mye råd før man kan gjøre det. Bra. Har du noen flere spørsmål til? Blir du også videre og her i pausen, eller? Jeg tenkte jeg skulle prøve å gå hjem og jobbe litt. Så da betyr det ja, da tar du spørsmål nå i stedet for pausen. Nå har du Nav-skya, men integrasjon med andre skyleverandører inn i denne tjenesteproduksjonen. Hvordan har dere håndtert det? Vi har ikke håndtert det enda, men vi har det som slags next step. At vi på vår lille plattformlag i det hele ser jo at vi konsumerer jo en sånn slags delt infrastruktur, men at vi heller kan gå ut og hente compute fra Amazon eller Google etter hvert, og tilby det som en del av den samme plattformen. Det snuser vi på, og håper vi skal kunne få gjøre det fremover. Kjempebra. Skal vi si tusen takk for et veldig interessant foredrag. Jeg har merket at du hadde jo mange sånne referanser til baking og kaker, så litt sånn søtsaker vel passende for deg.